Da ønsker vi velkommen til fjerde divisjonsoppgjøret i Tverrelldalen mellom Tverrelldalen idrettslag og Kautokeino idrettslag. Da ønsker vi velkommen til årets nest siste kommentatoren nå som skal ta dere igjen av kampen. Han heter Vidar Jonsen. Vi ser lagene på tur ut, og vi skal ta startoppstillinga til vi begynner med bortelaget. Skal vi se. I mål, Lars Mattis Akslaksen Siri. Nummer 4, Nils Johan Eira. Nummer 13, Jørn Inge Eira. Nummer 21, Ringreven Roy Arel Rasmussen. Nummer 9, Per Egil Siri. Nummer 10, Frank Ole Vars. Nummer 14, Ante Jonas Gaup Gustad. Nummer 24, Johan Mikkelsen Gaup. Født i 2000, banens desidert yngste spiller. Nummer 20, Nils Erik Oskal. Nummer 23, Nils Raymond Turi. Og nummer 2, Ole Johan Eira. Trener på Kautokeino, det han Isak Ole Hetta, og spillende hjelpetrener sikkert, Frank Ole Vars. Hjemmelaget starter med følgende mannskap. Nummer 23 i mål, Gjøran Thomasen Majala. Nummer 5, Mats Jørgen Masvik. Nummer 6, Joakim Fossmo. Nummer 8, Joakim Medley. Nummer 9, Stein Arne Mansverk. Nummer 10, Svein Ove Thomasen. Nummer 11, Daniel Reginiussen. Nummer 16, Stian Hågensen. Nummer 20, Andreas Kalseth. Nummer 21, Eirik Sande Kristoffersen. Og nummer 26, Svein Marius Ernsen. Kautokeino i grønn, Dalen i rødt. Før dagens kamp så ligger Tverrelldalen på andre plass. 2 poeng bak Norild med 40 poeng. Og Kautokeino ligger nede på 9. med 10 poeng. Er 3 poeng over Bossekopp 2 på nedrykk. Trenere for Tverrelldalen, Magne Medley, Tom Helge Thomassen. Hoveddommer i dag, Tom Olav Johannessen Hifstein. Assistentdommer 1, Geir Olav Gundersen. Og assistent 2, Terje Bakken. Kampen som startet tidligere 5:30 i dag, litt for å unngå at det blir skjømt hvis vi skal starte senere. Vi ser guttene gjør seg klar. Roy Arne Rasmussen tar plass for Kautokeino. Venstre stopper Frank Ole Vars. Nils Johan Eira. Spillere følger med. På Tverrelldalen. Svein Ove Thomasen, ny fra Alta IF i sommer, har tatt tak i kampene etter han kom tilbake til Tverrelldalen. Får se hvordan de lykkes. Der vi i gang. Frank Ole Vars. Helt inn til Gjøran Majala, som står i mål for Tverrelldalen. Andreas Kalseth. Her er Kautokeino bryt fint. Roy Arne Rasmussen fremover. Chipper den fremover der. Det er nummer 20, Nils Erik Oskal, som er i duell med Mats Jørgen Masvik. Relativt, vi ser det ikke så stort tempo i kampen fra start, men vi ser så vi ser om Tverrelldalen kommer her langt fra Erik Kristoffersen opp mot Svein Ove Thomasen. I duell der med Kautokeino sin kaptein. Avklarer den frem. Tverrelldalen kommer fint igjen da. Mats Jørgen Masvik. Nils Johan Eira er på, og så har du Johan Gaup som kan ta med fremover. Spiller fint der, vegg der. Vi ser det glatt ut på banen. Det blir et høstbane i Tverrelldalen. Her lønnes det med skotøyet i orden. Kaptein på Kautokeino, Jørn Inge Eira, høyre midtstopper. Daniel Reginus som tar innover i banen til Kalseth. Får den vendt spillet her nå. Det er en dårlig vending. Den går ut til kast. Så er det Ole Johan Eira som får innkastet på
nesten opp med midtstreken for Kautokeino. Ingen trussel der i bakgrunnen. Går helt tilbake til Dalen til keeper. Får vi se om vi klarer å få litt mer tempo i kampen her av begge lag. Det er en litt sånn halvslapp start. Få litt fremover rettet spill her med litt større risiko. Så det blir liv for seriene på altaposten.no. Tveller han inn i mellom der, Joakim Medli, men Kautokeino presser han bakover. Helt tilbake til Stian Haagensen som får høyrebacken til Tveller. Så får vi se hva han velger å gjøre. Ja, det blir nok en vending. Får vi se om han klarer å få fart på den. Mats-Jørgen Masvik fremover. Erik Sande Kristoffersen. Øste Jakobs Elgutt som studerer her i Alta. Frank Olevars som mister ballen til Svein O. Thomas. Nå er det skummelt. Kommer det en chip der til Daniel Reginiussen. Inn der. Og det er stor sjanse. Og det er 1-0 til Tverrelland. Målskårer Fredrik Arnesen. Det er Kautokeino roper litt på offside, men det kan jeg umulig se herifra. Men jeg tror ikke det er alt for mye protester der, så det ser ut som det var ok. Bra chip av Svein O. Thomasen igjen til Daniel Reginiussen som spiller inn. Der er egentlig Andreas Karlseth på åpent mål, men får den videre til Fredrik Arnesen som kommer og breisier den inn. Vi har spilt i 3 minutter på Tverrelandet stadion. Jørning Eira. Nils Johan Eira på høyre bekk. Fossmo for Tverrelandet fremover til Sande Kristoffersen som tar den med frem mot Reginiussen. Der er Nils Johan Eira bryt fint. Slår den inn mot Nils Raimond Turi. Men det går alt for langt. Unnskyld, det var Nils Erik Oskal som var der. Helt innlegget, helt inn i klypen på Gøran Majala. Gøran Majala som står enkelte kamper for Tverrelandet. Er en kjempegod keeper. Få små lang ball ut mot Medli. Noen chip igjen da. Det er høyreback Ernsten som er oppe der. Men ringreven Royal Rasmussen har god kontroll. Spiller opp til Frank Olevar som chipper den videre til Ole Johan Eira. Men der er ballen ute, dommer. Linjedommer Vinke. Fine tendenser hos Kautokeino. Svein O. Thomasen, Joakim Medli. Svein O. Thomasen tar med seg fint igjen her. Der er det Fredrik Arnesen for å avslutte, men det er tilbakespillet Fredrik Arnesen. Rett i klypen på keeper. En god mulighet for Tverrelandet igjen. Nils Johan Eira, Frank Olevars opp der. Fint veggspill. Per Egil Siri som også er en rutinert herremann med masse kamper på Kautokeino. Det Kautokeino laget her er på papiret veldig sterkt. Får vi se, men det ligger dessverre under 1-0 i Tverrelandet. Etter tre minutter skårte Tverrelandet Fredrik Arnesen. Hjørnespark til Kautokeino. Roy Aril Rasmussen med en fantastisk venstrefot. Nå kan det faktisk bli veldig farlig. Ser stille seg opp. En på keeper og en klynga bak der. Der kommer corneren. På første. Det er bomba av Stian Haagens på første. Den går rett i klypen der. Men det er et godt forsøk av Kautokeino. Det er ikke mye om å gjøre der før den blir satt i kassa. Tverrelandet kan komme nå. Svein O. Thomasen som har sluppet seg ned. Prøver å slå igjennom til Fredrik Arnesen som er offside. Det er korrekt dommer. Bra linjedommer.
for å se om Kautokeino klarer å bruke bekkene sine, har gode ferdigheter på bekkene sine med Ole Johan Eira og Nils Johan Eira, for å se om de tør å slippe seg opp og være spillbar høyere i banen. Der er Frank Olevars med godt initiativ. Over til Royal Rasmussen. Langt opp. Der kommer Nils Johan Eira. Der kommer han offensiv, men Erik Sande Kristoffersen forteller han får beina den frem. Og så får vi se her om Daniel Reginussen kan slå her. Det er nok en gang Fredrik offside. Fredrik Arnesen i offside. Det er helt korrekt. Er litt ivrig der. Ser at Kautokeino ønsker å spille ball. Det er sånn vi liker det. Kommer langt der fra Jørning Eira. Stusses videre. Gustav på vei inn der. Det er ikke så mye om at han får den igjen der. Vi sier i press på Kristoffersen. Masvik. Fredrik Arnesen på Overdal nummer 14. Der kommer chippen igjennom, men det går helt inn til keeper Lars Aslaksen Siri. Kan Jørning Eira ta det med fremover? Lang passning opp mot Nils Raimond Turi, men den er litt upresis, så han velger å ikke gå på den. Masvik, Kalseth, jeg tror nøkkelen til Kautokeino her, må de klare å ta ut spillpunktet Masvik sentralt. Mye involvert, der er han press av nummer 9 Per Egil Siri. Det er viktig at Per Egil klarer å ta han ut. Sveinovo Thomassen, Kalseth, innover i banen, Gustav i press på han. Helt over til Sande Kristoffersen, som er venstreback og kommet høyt, har glatte sko. Det er du spiller på hjemmebane og gressbane og ikke har ordentlige sko, Erik. Da er det er viktig å ha ordentlige skotøy her oppe. Johan Gaup i duell der mot en rutinert ringvev. Det er en stor oppgave, Johan, å prøve seg mot Mats-Jørgen Masvik, men det her klarer du helt fint. Inn til Frank Olevars, forventen, fint opp der. Og det er ikke mye om å gjøre for Per Egil Siri får den her i mellomrommet. Stian Hågensen for Tarjeland. Opp til Medley. Tilbake. Vi ser her om jeg tør å gå fremover. Nei, det er Gustav som får den etter brudd av Frank Olevars. Mens Kalseth er på den med nytt brudd. Frank Olevars som er en kvalitetsspiller på dette nivået. Viktig bidragsyter i Kautokeino. Kalseth forteller han med ball opp til Sveinovo Thomassen med Jørning Eira i ryggen. Chip igjen til Fredrik Arnesen. Ok, dommer. Den er jeg litt mer usikker på. Kautokeino setter kort i gang. Ole Johan Eira. Frank Olevars. Kautokeino og Frank Olevars som er foreløpig dominant ut på banen her. Gode ferdigheter. Rutine. Der har Tverrelandspilleren noe å bryne seg på. Langt opp. Og det er ikke mye om å gjøre. Derfor har han avsluttet. Blokk av Stian Hågesen. Nok en gang inn der. Jo Fosmo. Langt opp mot Sveinovo Thomassen. Det er Nils Raimond Turi som avslutter. Men det blir en blokk fra Stian Hågesen. Det er ikke mye for at den går rett på mål. Da blir det farlig. Sande Kristoffersen vender ballen. Langt opp. Det er slurv. Men Kalseth tilbake til Hågensen. Fosmo, som kaptein for Tverrelandslaget, kom fra Sør-Glimt i fjorårets sesong. Utover sidelinja på høyre side til Tverrelandslaget nok en gang.
Og Kautokeino får kast med Ole Johan Eira. Bak til Royal Rasmussen. Han koser seg bak der med en god venstrefot. Får vi se hva han gjør. Han velger å krosse den, ja. Men en litt slur at det er Royal. Alexander Kristoffer kan komme. Nå kan tvelle han kontre på dere på denne siden. Bra jobb av Johan Gøp, som tar opp kampen med Sveinung og Thomasen og får rettet opp når Nils Johan Eira går i angrep. Det er bra jobb. Fossmo fremover i banen. Sande Kristoffersen. Unnskyld. Kross. Og så står Fredrik Arnes helt alene på bakerste. Oi, oi, oi. Det der er en stor sjanse. Han kan nesten ta ned der og skyte den i mål. Helt alene, altså. Stor sjanse til Tverland. Dårlig utført heading. Han har nok bedre tid enn han tror. Viktig at Kautokeino klarer å holde bakre fire intakt. Der var de litt ute å kjøre. Ole Johan Eira inn til Frank Ole Vars. Opp til Turi der. Og det er helspark ut til Gustav som holder bak. Bak det Ole Johan Eira der. Kommer han fremover. Får vi se hva han velger å gjøre. Chipper den over. Men inn til Gjøran Maila. Der er ganske lite bakrom, Ole Johan. Kanskje skal du vurdere å vende den motsatt og inn i mellomrom. Joakim Fossmo fremover til Sande Kristoffersen. Inn til Masvik. Der er duellen i kampen. Masvik mot Frank Ole Vars. Det er Thomasen ned og vinner den. Og der kan han komme. Han skyter faktisk. En frekkis fra Svein-Ove Thomasen. Men den går inn i skauen bak målet. Tom Helge Thomasen, som er trener for Tverland, har benka seg selv i dag. Noen sier at det da stiller dalen sterkere, men kommentatorene tviler på det. Masvik der, opp til Fredrik Arnesen, som har vært frisk. Får han avsluttet? Nei. Får han til Svein-Ove Thomasen, som kommer forbi. Til Medley igjen. Ut til Reginius. Nå kan det bli farlig innlegg. Der er ingen Daniel Reginiusen. Kautokeino når spilleren roper på offside, men det er vanskelig å se der. Må ta det sikkerhet først, falle av, ha kontroll på Reginiusen og guttene. Det er kjappe spillere. Her kan Johan Gøyp komme i duell med Sande Kristoffersen. Den vinner nesten. Men Tverland får ballen med Daniel Reginiusen, som får et ja, helt greit frispark. Så duellen i kampen, Mats-Jørgen Masvik, Frank Ole Vars. Tverland med høyrebæk Ernsten, fremover i banen. Vender den helt motsatt. Der er Daniel Reginiusen kommet helt inn, og da er den for hard og over til innkast for Kautokeino. Nils Johan Eira, bak til Jørn Inge Eira. Kommer den nok fremover. Spiller opp på Johan Gøyp, men det er litt tøft. Der kommer, og den er en blind passning til Svein-Ove Thomas. Kommer han seg rundt for å avslutte, og det går i tverliggeren. Men dommeren vinker for offside. Banen i Thailand blir. Vi ser at det er mange spillere som sklir her ute. Det er viktig med ordentlig skotøy. Der er Frank Ole litt uheldig. Ballen går, men Royaril er der og slår den til Icing. Og der er det på Blanco. Og det er det! Fantastisk! Bakrom. Det er slurvert Tverreldalen. Den går rett i bakrommet fra Royaril Rasmussen og Nils Raymond Turi, som vi kan se det. Hamre den i mål, og vi har 1-1 i Tverreldalen. Etter 16 spilte minutter. Bare hamre den i mål, altså. Det er keepere sjanseløs. Det er Nils Raymond Turi som skårer. Vi har spilt i 16 minutter, og 1-1 på Tverreldalen stadion. Etter at Tverreldalen har hatt store sjanser.
unnskyld, jeg sa feil målskåre. Nils-Erik Oskar som hamrer den i mål. Et fantastisk mål, og jeg bare beklager at kommentatoren så feil nummer. Frank Olevars, fremover. Fint igjen, det er Oskar i bakgrunnen igjen. Fosmo har trøbbel der, men kommer først på den. Får avklart en akutt kvinne for innkast høyt på høyre siden. Ok, men dommer blåser frispark. Er det fordi den sklittaklingen der var litt sent ute? Men det er tendenser i det kutt- og kinnelaget for øyeblikket. Forsvarsfyring til Dalen virker litt rystet. Avgir mye bakrom, og kutt- og kinnel har føtter i bakre firer som kan true den med Roy Arel, med Frank Ole, Jørn Inge. Så får vi se. 1-1 altså i Tverrdalen mellom Tverrdalen og kutt- og kinnel. Stian Haagensen. Medley. Haagensen kommer fremover, og det er en stygg feilpassning. Johan Gøp bryter den, mens vi nå Thomasen vinner den tilbake igjen. Der kommer han fremover, fører inn, klarer å komme seg inn i banen. Men Frank Olevars bryter den fint. Du kan kutte, okay, der kommer det, og får et frispark. Bra jobb av Frank Ole. Tendenser av Sveino Thomasen, som kommer helt egentlig rett på bakre fire til kutte, okay, der det må han ikke få gjøre for ofte. Roy Aril, langt ut mot Nils Joneira. Reginiusen, Sanne Kristoffersen, her kan Nils Joneira komme ut, men det er blåst frispark. Det var dytt i ryggen der, det tror jeg er helt grei. Nils Joneira må komme seg på rett side, ellers så blir man straffet her nå. Det er omstilling, og det er Dan Reginiusen som prøver seg på et gjennomspill. Der situasjonen må Nils Johaneira og guttene jobber rett på rett side, eller så kan Daniel Reginiusen på venstre kant hos Tverrdalen straffe dem hardt. Ole Johaneira fremover i banen. Opp der, men der er ingen Ole Johan. Men skjønner tanken. Masvik for Tverrdalen, nå kan Tverrdalen komme. Spilt forbi. Frank Olevars selvfølgelig inn der, men Daniel Reginiusen får den. Erik Sanne Kristoffersen. Den ballen der, den går bak i skogen. 1-1 i Tverrdalen. Fredrik Arnesen har skåret for Tverrdalen. Og Nils-Erik Oskar hamrer den i mål for Kautokeino. I duell med Fosmo her. Fosmo vinner innkastet for Tverrdalen. Sander Kristoffer fremover, press av Johan Gøp. Der står Nils Johaneira, rutinert som han er. Kjipper den inn, men der er ingen. Stian Haagensen bare hamrer den vekk. Men der skal Jørn Ingeir ha kontroll. Opp der til Frank Olevars. Regil Siri. Jørn Ingeir igjen, over til Roy Rasmussen med foten sin. Så kan han komme fremover og velge å vende den ut på kant der. Det er målskårer Nils-Erik Oskar som er der. Vender den bak til Nils Johaneira. Chipper den inn i feltet. Der er det noe kutt. Ok, der er duella. Mats-Jørgen Masvik får klarert den der. Ropes litt på straffen. Jeg kan ikke se herifra om det er noen ulovligheter som er der. Det var noen harde dueller. Det må vi tåle. Da har vi en kar som selv blir lagt av her, så alle som ikke er inne har et kutt. Dalen som virker litt rystet. Har klare forventninger om en seier her for å henge med. Taper han i dag, så så blir det tøft med tanke på opprykk. Roy Arild Rasmussen. Nå er det skummelt. Roy Arild som bare kan klemme til herifra. Med en presis fot. Der kommer den. Det er godt slått. Åh, det er Masvik som er på den. Så nesten herifra ut som det var en kutt og kino som var spiller som var på tur på den. Nils Johaneira chipper den. Per-Egil Sire stusser den. Men Karlseth og Sander Kristoffersen for Tverrdalen får spilt seg ut. Får vi se her om Tverrdalen kan komme på venstre side her. Men Sander Kristoffersen, nå er du i trøbbel.
Bra jobba Johan Gaup der, som vinner kastet for, for Kautokeino. Kast tilbake til Jøring Eira. Så gjør Rasmus her, Ole Johan Eira flytter seg høyt i banen. Så gjelder de ikke slå på dere brød nå. Helt inn til keeper. Kan ta den corner kontra? Nei, velger å roe ned. Fosmo fremover. Masvik. Ser at Kautokeino ligger med en på Masvik. Det jeg tror jeg er veldig lurt. Der får han rom igjen. Opp mot Sveinovo Thomas, mot Jørning Eira. Jørning Eira i rygg, det er sterk. Sveinovo Thomas får kaste. Sveinovo Thomas igjen. Vender den, og det er slurvatt. Nå kan Frank Ole Vars komme, og det er nesten at han får den med seg. I duell med Sveinovo Thomasen, så blir det tverre kast. Mats Jørgen Masvik. Hågensen helt over til Ernsten. Innover i banen. Kommer selv ut, der kommer det et stikker, og det ser ut som en bra stikker. Karnøy. Der, 2-0 til Tverrelag. Vi har spilt i 23,5 minutter, og det er Svein Ove Thomasen som øker ledelsen for Tverrelag, eller går opp til 2-1. Sikker der, det ser ut som 4 til Kautokeino blir stående veldig lenge, og da kommer det en stikker. Rasmussen helt tilbake til egen keeper. Får den igjen. Tar den med fremover. Langt opp. En god passning. En flikk helt opp der. Kan Kauto komme. Der velges det å skyte. Og det går, det er et godt forsøk, men det går rett i klypen på Majala i Tverrelandmålet. Masvik. Reginiusen. Nils Johan i press der. Masvik igjen, inn til Sveinovo Thomas som har sluppet seg dypere nå, kan vende den motsatt på Ernsten. Der er den prøven til Medley. Det er Gustav som jobber hardt igjen, men Medley kommer rundt, får slått inn. Der er Reginus på åpent mål. Det er svak avslutning, men en stor sjanse. Det er bra spiller Tverrelag på sin høyre side. Medley, Ernsten, og til slutt Reginiusen. Kan Kautokeino komme på sin høyre side med Nils Johan Eira, men vel å roe ned. Reginiusen vinner. Nils Johan litt ukonsentrert. Tverrelag kan komme igjen. Ser Kautokeino gamble veldig med fireren sin. Blir stående. Prøver å sette det også. Jeg vet ikke helt om det er så lurt. Langt opp fra keeper. Det er halvsett for Tverrelag. Medley med press fra Gustav. Opp der på Thomas med Vars i ryggen. Masvik, kan du ende ballen over til scene? Men der er Johan Gauk, fint. Fint brud, kan du melde deg på, Johan? Ikke. Kom igjen, kom igjen. Det er bra det der. Forvent opp, og så sklir man. Det er glatt bane, det er gress, det er høst. Vi må ha knoppsko, gutta. Eriksander Kristoffer, fin ball. Reginiusen inn til Arnesen. Se der, sklir vi igjen. Det er nesten festlig, men der får Sveinovo Thomasen 10 ut for 16 meter, og blir to målskårer, og Tverrelag øker til 3-1. 3-1, nok en gang, Sveinovo Thomasen.
spilt i 27 minutter av dagens kamp. 3-1, Tverland. Lett kjøpte mål. Får veldig god tid til enhver tid på alle målene. Selv om Kutkin hadde sine muligheter, så synes jeg at det bør omstilles hardere og ikke gi Svein Ove Thomassen så mye tid foran egen 16 meter. Han kommer her på høyre sida. Johan Gaup i støtta. Får den her, slår den inn. Der er keeper Tverland, Gjøran Maila. Har kontroll. Sett i gang kort. Ernsten på høyre bekken til Tverland. Tverland bruker god tid. Opp, Fredrik Arnesen. Gjennom til Joakim Medli. Det er fint spill av Tverland. Får vi se her om Foss. Svein Ove Thomassen vender den fint mot Erik Sande Kristoffersen. Nå kan det komme et skruddlegg. Og det er kjempesjanse til Tverland igjen. Strammer litt opp i bakre fire Kautokeino. Så får dere flere gunstige brudd. Opp til Johan Gaup. Sterk med mannen i rygg. Nils Jon Eira. Jørn Inge Eira. Gaup igjen. Inn i banen. Kalseth for Tverland får måkene opp. Nils Jon Eira. Fint nedtak. Kommer seg forbi. Det er solide ferdigheter, Nils Johan. Venstre fremover. Per Egil Siri. Prøv å stusse igjennom, men der er det ingen, dessverre. Gode tendenser igjen av Kautokeino. Maja la med ball, bruker tid, setter i gang kort. Vender den over til Kristoffersen igjen. Det er god venstrefot, to venstrefot, gode venstrefot på Tverland sin høye venstre side. Fredrik Arnesen som er tilbake etter suspensjon. Gjennomspill. Der er Ole Johan Eira for å avklare den fremover, men Medli og Ernsten tar over for Tverland. Kalseth. Får se om vi får Ernstad. Men det er rutinert slitaklig. Nå kan Kautokeino komme. Man har fyller på folk, men det er veldig få som er med i angrep. Det er Frank Olevar som har ball. Får han sette Augusta opp på venstrekant. Kan komme et legg her nå med venstrefoten sin. Vi må ha folk inn i boks. Der kommer legget. Det er faktisk bra slått. Men den går ut til 5 meter for Tverland. Igjen på høyre sida. Vi ser bekkene til Tverland veldig aktive i oppspillsfasen og i frispillinga. Masvik, Sande Kristoffersen, Reginiussen. Bra stått oppi av Nils Janeira. Masvik igjen sentralt. Ingenting, sier dommer. Opp der, og han prøver å skyte den. Det er frekt forsøk. Og det er faktisk, han har bra punch i foten. Jeg skal ikke treffe han, så får Majala trøbbel. Ser de spillene diskutere litt med hverandre, men det kan bli litt sånne, ser ut som det blir litt sånne situasjoner, fordi at det er veldig glatt, og det ser ut som spillerne her har ikke ordentlig gresstøy. Det er litt sånn, det skles, og det er litt sånn tilfeldigheter noen gang. Tverland kommer på høyre sida, opp til Medli. Bra Frank Olevars, tar det med frem, han er alene mot den. Kommer en chip der, det er ikke mye om å gjøre, men Kautokeino må komme med flere enn to mann i angrep. En tunnel der fra Reginiussen på Nils Jon Eira. Men de jobber den godt inn. Og der kommer Nils Jon forbi. Kan han prøve å få, men der får han frispark. Og nå kan det bli farlig. Rajar Rasmussen har fot til å gå opp og kunne køle den inn. Det er det som vil ha ny ball.
Her har Jarl fått ny ball. Nå laddes det med den gode venstrefoten sin. Får vi se her. Kuttgren har flyttet opp mye folk. Får vi se her. Der kommer den. Er det... Nei, det er litt for langt, tror jeg, Jarl. Keeper setter i gang, men Kuttgren har en skade her. Den gjør det ingen, men han kommer seg opp. Han er nede der. Matsvik vender den over til Haagensen. Kalseth. Innover i banen til Svinno Thomasen. Der er Jørgen Gjerre på plass. Frank Olevars kan komme opp der. Det er godt forsøkt. Nå kan Kautokeino komme. Der Per Egil Siri. Johan Gaup på løp. Der får han den. Får vi se med Mats-Jørgen Masvik opp. Ok, det er godt tenkt. Der Dalen Tverlandvin kan komme med Daniel Reginiusen her. Nå kan det bli farlig. Inn til Svinno Thomasen. Nå er det stort bakrom. Kautokeino må dere passe på. Det der er offside. Kautokeino blir stående veldig. Det er dristig. Det er veldig dristig mot Daniel Reginiusen og gutta når de får tid der inne sentralt. Johan Gaup. Bra, Johan Gaup. Får et frispark. Helt rett. Ser Kautokeino blir stående med fireren. Det bør de passe seg på, spesielt når Tverreldalen får 10 sentralt. Da kommer Daniel Reginiusen, Fredrik Arnesen og guttene og er gode å ta i med. Nok en gang frispark til Kautokeino. Roy Aril Rasmussen, Kautokeino flytter frem folk. Går han for skudd, kanskje? Ja. Eller er det en chip inn i boks? Roy Aril vil ha den mot hjørnet, vil ha mer bedre vinkel på innløpene. Det er helt rett. Der han går faktisk for et skudd. Det er ikke mye å gjøre. Godt forsøk. Og det gjør Milo for å bokse den til corner. Corner for Kautokeino. Gode forsøk fra Roy Aril. Ser han kommanderte guttene. Han vil ha bedre vinkler. Så får han bedre sikt selv. Frank Olevars, ut og tar corneren. Får vi se nå. Fullt av mye folk foran, men det må over første zone der, Frank Ole. Og nå må der er avklart å køte og kjenne og vinne kastet. Ole Jonner er langt opp. Der er Pegel Siri, og det er Kate. Vi prøver Kalseth langt frem. Sveino Thomasen, god, nylig detalj. Trelland får et frispark. Der igjen, det er bra jobb av Nils Joneira. Hindrer du en farlig overgang til Trelland der? Kan Reginiusen komme igjen? Dette er god passning, det er Medli som er fremme. Og det er stor sjanse. Det er godt spill, bra passning, bra initiativ av Medli. Det er ikke mye om å gjøre der. Og det går ut til hjørnespark for Tverreldal. Spilt i 36 minutter på Tverreldal stadion. Det er 3-1 til Vertan. 1-0 med Fredrik Arnesen. 1-1 med Nils-Erik Oskar. Først Finn Ove Thomasen har skåret 2 mål. Ut fra Kautokeino, Frank Olevars i duell med Reginiusen, den vinner han, men der er Mats-Jørgen Masvik. Helt ut til Svinno Thomasen, som kommer fra oss her. Frank Olevars, ute Ole Johan Eira. Tar med fremover. Stikk mot Per Egil Siri. Det her er et godt forsøk, men der må vi ha bedre samhandling, gutta. Få satt Gustav opp på venstrefoten, så han får slått noen legg fra
Venstre side til Kautokeino. Det kan bli farlig. Per Egil Siri. Der kan Gustav komme. Nå kan det faktisk komme legg. Får vi se. Kommer innover i banen. Utfordrer i duell med Masvik. Masvik får tvingt han utover. Da er det derfor han slått inn. Og det er bommes. Det er ikke mye om å gjøre der for Nils Strøm og Turi får en fot på den. Nå kan Tveidalen komme. Nå er det skummelt. Får vi se om fire backer. Fireren til Kautokeino. Der samler de og faller fint. Men Dalen kommer inn i mellomrommet. Ut mot Reginiussen. Fossmoen på vei opp. Der er offside Kalseth. Tror den er rett. Bedre tendens av fireren til Kautokeino som faller samlet. Faller og ikke blir stående høyt i banen. Da med en gang gjør det vanskeligere for angrepsspillere til Tverrelda. Jørning Eira. Langt mot Ole Johan Eira. Rajan Rasmussen. Vender tilbake til keeper. Der er Regine under presset. Der er fint av keeper. Iskaldt. Kommer kan Kautokeino komme på høyre siden. Men Nils Johan Eira her tar fremover. Går innover i banen. Johan Gaup. Bra. Per Egil Siri. Kan det skje noe nå? Prøv deg i mellomrommet der. Men der er Kalseth på å vinne ballen fra Gustav. Sveino Thomasen, Kalseth. Roe, vel å roe ned. Masvik for Tverrland. Vender den mot Ernsten. Ernsten på, der blir brutt fint av Ole Johan Eira. Opp mot Turi på der, og Gustav. Inn i banen til Frank Ole Vars. Dette er bra kutt. Ok, da kan dere komme på motsatt. Kom igjen, Nils Johan Eira. Skytt fart her fra bekken din. Der kommer du. Skulle gjerne ha deg litt høyere i banen. Kommer legge inn. I duell der med Fossmo som vinner den. Kalseth. Sande Kristoffersen får mest sannsynlig avklart den opp mot Kalseth. Nei, mot Fredrik Arnesen. Der må du være, Roy Aril. Bra stopperspill. Bak til Sande Kristoffersen. Fossmo igjen. Vender den der, men det er sånn ut. Litt sånn upresise, den går i lufta og litt bak spiller den, så det blir ikke noe tempo i vendinga. Tverrland bruker tid med der er Frank Ole Vars som får et fint brud. Du kan komme køt og kunne komme med flere folk og han tar det hele veien, men Andreas Kalseth får brutt fint for Tverrland. Nå kan Tverrland komme med, men er slurvat. Fin passning inn. Får vi se her om det skjer noe. Johan Gaup kommer. Kan komme her for skudda, men blir blokka. Og det skuddet fra Frank Ole Vars går over målet. Tendenser i Kautokeino etter at Dalene hadde skåret mål. Vi har passert 40 minutter. Og det er 3-1 til Tverrland. Masvik, langt opp. Arnesen, Roy Aril, Rasmussen rutinert bare står i Arnesen her, så han går over til Jørning Eira. Kan Per Egil Siri komme her? Det er stort strekk i Dalen-laget nå. Dette kan Kautokeino utnytte. Og så kan Dalen komme på dem igjen. Blir litt mer frem og tilbake i kampen her. Det er veldig underholdende å se på. Tverrland vindkastet. Det bølger frem og tilbake. Det er gøy for seerne å se på. Kanskje ikke så gøy for trenerne Isak Ole og Tom Helge å se på det store strekk i lagene. Reginiussen for Tverrland. Der kan Sande Kristoffersen komme frem for Tverrland. Får han slå ditt legg. Dalen er med masse folk, men Jørning Eira står i første zone der og har ballen. Får den opp. Frank Ole Vars. Kautokeino med to spisser oppe der, så fin passning opp, men det kommer Gustav, det er fint forsøk. Kan du komme da, må du skyte da. Får de avsluttet? Nei. Der kan, nå kan Tverrland komme igjen. Får vi se på Roy Aril Rasmussen, de senker firen bak, det er Sveino Thomasen, Daniel Reginiussen. Det kan bli trøbbel, men Tverrland kommer med veldig få folk.
Nå først kommer de. Da er det viktig at både Frank og jeg kommer et godt initiativ. Svein O. Thomassen. Svein Roy Rasmussen får klarert den langt opp. Der er Fossmo i duell med Nils-Erik Oskal. Og Tverland vinner ballen. Men Kautokeino får, får kasse. Ole Johan Eira. Stian Hågensen bare trøkker den ut til innkast fra Kautokeino, enda høyere i banen. Langt inn. Pegil sier å herle den. Får han den, men Fossmo vinner den. Ja, den vinner tilbake. Den vinner tilbake. Får vi innlegg. Der kom innlegget, men det... Det er vel Ernsten som er i blokka. Får den, ser ut som han får den, om det er i ansiktet eller noe sånt. Innkast Kautokeino. Og skal med folk i rygg. Thomassen. Jobber den bra. Kautokeino-guttene får lagt inn, men det går helt inn til 5 meter for Majala. Snart passerer vi 45 minutter. 3-1 til Tverland her oppe på Tverland stadion. Hågensen for Tverland. Chipperne opp mot Sveino Thomassen der. Kan Tverland komme? Nå får vi se her. Fin vending. Kommer motsatt back. Erik Sande Kristoffersen. Chipperne opp mot Reginiussen. Kommer innlegg. Det er ikke mye om å gjøre, for den der går i mål. Litt kommunikasjonstrøbbel inn i... Inn i Kautokeino sin, sin boks. Og det er corner til Tverreldalen i det vi passerer 45 minutter. Dalen som leder 3-1, og i opprykkskampen så trenger han de her 3 poengene. Der kan det, og det er Fossmo som får avslutte, men den går over mål. Og der blåser Tom Olav Johannesen til pause. Det er altså 3-1 til Tverreland. Etter at de har vært farligst. De har sett farligst ut. Men Kautokeino utlignet til 1-1 med Nils-Erik også med kanonkule. Og hadde sine farligheter dem også, men må kanskje samle seg for å stå imot trusselen fra, fra Svein Ove Thomassen og Daniel Reginiussen og gutta. Vi er tilbake etter pausen. Da er vi i gang på Tverreland stadion med andre omgang her, og Tverreland leder 3-0. Ser 3-1 selvfølgelig, kommer det inn fra høyre her. Da gjør vi klart
for nye 45 minutter på Sparbanken Stadion Glass. Tidlig møte pause var 3-1 til Jammerland. Tverland har gjort det fire spillebytter. Det Svensson som er kommet inn, det Jan-Erik Jonsen, det Tom Helge Thomassen og årets toppskårer er det vel Stein Arne Mansvæk som også er kommet inn fra benken. Ute Fredrik Arnesen, Andreas Karlseth, Stian Haagensen. Kommer der er det stor sjanse, og det er stor sjanse, god redning av keeper Svein O. Thomassen som får prøve å lobbe der, men Lars Mattis Arsaksen sier jeg med på notene der. Corner til Tverdalen. Kutken har gjort et bytte som vi kan se, det Espen Eira som er kommet inn, og det Nils Raimond Turi som er gått ut. Kort corner fra Svein O. Thomassen, Tom Helge Thomassen. Kan de skape noen farligheter der ute? Svein O. skal komme inn, der chipper han den opp mot Ernsten på bakerste. Tar den innover, får skutt med venstre, men den går langt over til side for mål. Og det 5 meter for Tverrella. Tverland, nei, Kutken med Jørning Eira fremover. Vender den fint mot Nils Johan Eira. Får der Espen Eira, kan komme til innlegg. Gud, det folk inn i boks. Og der! Skårer det, det kjempefint spill. Det igjen nummer 20, Nils Erik Oskar som hamrer det i mål etter fint innlegg av Espen Eira som er kommet inn. Og stillingen da 3-2 til Tverland. Vi har spilt i, skal vi se her, 48 minutter. 3-2 altså, og det ny spenning i kampen. Ser at Jan-Erik Jonsen er kommet inn på høyreback. Tom Helge Thomassen som slår feil der, Frank Ole Vars. Og vinner den. Frank Ole, Tom Helge Thomassen som et par år siden spilte vel sammen for Bull i 2. divisjon. Per Egil Siri. Gustav, fint igjen da. Det kan bli farlig. Kan det komme innlegg der? Synes du nesten at der må du være litt egoistisk, Gustav? Klemme til selv. Der er det bakgrunnspassning mot Steinar Mansvæk. Det ropes på, men jeg tror at det er en fair duell. Ser i hvert fall sånn ut herifra. Ser ut som det er Mansvæk som sparker i keeperen til til Kautokeino. Mansvæk som vel er toppskårer for Tverland. Har bort mot 15 mål. Født i 1998. Altså et stort talent. Ser Johan Gustad er jo 98'er, og så har du banens desidert yngste mann, det er Johan Gaup med nummer 24 på Kautokeino. Klart så er det meget bra. Fair play av Tverrland. Kaster tilbake til Kautokeino som får satt i gang med Royal Rasmussen. Der får Tverrland brud med Daniel Reginsen. Han er gått over på høyre, derfor han vent inn. Ser ut som Tverrland lagt om til spillet med to innover kanter. Det er Sverre Nilsen som legger seg til venstre, og Daniel Reginsen er på høyre kant med Steinar Mansvæk og Svein-Ove Thomassen høyt oppe på Tverrland. Der Lurvata og Kautokeino keeper som spiller utover linja. Jan-Erik Jonsen mot Svein-Ove Thomassen. Må altså ikke gi han for mye plass. Da blir det trøbbel. Ole Joneira fremover spiller på seg brud. Tom Helge Thomassen igjen. Får når han den, tror jeg? Nei. Det blir
5 meter for Kautokeino. Det er 3-2. Det er Kautokeino som har skåret en gang i andre gang, så det er spenning i kampen her. Fantastisk fint angrep som avsluttet av Nils-Erik Oskal, som skåret sitt andre mål for dagen. Langt opp fra keeper. Nok en gang utover sidelinja, Terland får kast. Tror Isak Ole sier at Roy Arild, den der må du fikse fra nå av. Gustav. Tom Erge Thomasen. Kan bli farlig her. Prøver seg på en frekk tunnel, men der Roy Rasmussen kan komme fremover. Her er det bakrom. Espen Eira på løp. Med Mats-Jørgen Masvik i ryggen, og Jan-Erik Jonsson jobber godt hjemover, men Espen Eira tar vare på kula. Kan du vende den? Ja, det er Per Egil Sire som overtar. Gustav kan komme her på siden med venstre fot. Får du et innlegg? Rasmussen. Over til Nils Jon Eira. Innlegg vil bli blokket av Sverre Nilsen. Klarer de å unngå hjørnespark? Ja, det er Kautokeino kast. Helt nei, han preger holden inne, der får den kaste. Helt ned med hjørneflagget på sin høyre side, eller på høyre side, ja. Tom Helge Thomasen avklarer, Stein Arne Mannsverk. Forvente opp, teknisk bra, medley. Bak til Tom Helge Thomasen, klinker den i bakgrunnen, men der skal vel... Keeper har kontroll. Ja. Langt fra keeper. Johan Gaup i duell med Medley. Medley får den. Ny Jørning Eira bare får den fremover. Vars. Gaup igjen. Bra. Gustav overtar. Kan han drive fremover. Har godt driv med ball. Kommer, klarer du å skape noe her? Der er det Nils-Johan Eira som kommer for å avslutte. Men går det verset over. Det er tendenser i Kautokeino. Hadde en bra start på omgangen. Tverland som gjør et bytte, utdanner Reginiusen, inn Audun Flage. Stor, sterk spiller som kommer inn, har vært bra for Tverland på høstsesongen, og har skårt en del mål. Nummer 27, så legger han seg på høyre kant. Ser Tverland prøve å spille seg utover, Fosmo fremover. Opp i mellomrommet på Medley, bra bevegelse, Joakim Medley. Forvent av der, der kommer stikkeren, men, og det er offside. Tendenser. Ikke overrasket at det kommer stikker av når det kommer inn i mellomrommet der. Avsluttet omgangen med to lag med litt stort strekk, og det bølger frem og tilbake. Selvfølgelig veldig underholdende for dem som ser kampen. Så vi ser her om lagene klarer å stå litt tettere. Oskar som vinner den. Der kan Espen Eira komme igjen. Fosmo. Langt opp. Flagget. Inn der. Det slår at Per Egil Siri overtar. Frank Ole Vars. Fint til Johan Gaup i mellomrommet. Får en stikker der, men der er Jan-Erik Jonsen og får rettet på den. Det er bra jobb av Johan Gaup, men Tom Helge Thomasen, ok, får en hens imot seg. Jeg er ikke enig i den, Tom Helge. Nå kommer den, ser det ut som den kommer kjapt fra Roy Arild. Der kommer den, han skyter den. Den går over. Det har god fot. Det er godt tenkt. Men litt for hard og litt lite curl på den da.
langs fra Majala. Der er Gustav. Og skal der og står i duellene. Flagget. Medley foran ventspillet. Ernsten. Over på venstre i andre gang. Det er slurvet fremover. Nå kan Irtuan Eira komme. Der ja, der ja. Nå kan foran avslutte. For avslutte. Men det er godt, godt forsøk fra Kautokeino. Bra Nils Johan Eira, bra initiativ av Johan Ante Gustad. Fosmo roer ned. Helt tilbake til Majala. Thomasen. Ut mot Ernsten på venstre. Inn til Medley. Prøver en stikker der, men der er Jørning Eira bryter fint. Så tar han vinden tilbake igjen, men brød på brød. Per Egil sier i. Nå kan Espen Eira komme igjen. Ja, kan de fylle på med litt folk? Espen Eira prøver å komme seg forbi. Prøver å slå legg. Hadde suksess med det i sted. Der kommer det en gang til. Men... den går helt tilbake til keeper Majala, som setter i gang kjapt. Nå må Kautokeino stille om, men Tom Helge Thomasen bruker litt for lang tid, så den når å komme på rett side her, ser vi. Men flagget holder trøkket oppe. Får vi se hva som skjer. Inn til Medley, som er mye i mellomrommet. Bra, ja, men der er det Ole Johan Eira som snapper den, og, men Tverland får kast på sin høyre side. Sveinove Thomasen. Sverre Nilsen. Skal vi se om han kan få skutt. Her blir blokka der av Frank Ole Vars. Langt opp, men utover sidelinja. Kastet Tverland nesten på midtstreken på sin venstre side. Langt opp på Tverland, men Jørning Eira, ok, så skyter han en egen spiller. Ok. Tverland setter, nei, Kødde setter i gang kort. Det er til Gustav som har vært frisk i starten av noen gang. Kan han komme frem? Det er bra, bra jo, Gustav der. Men Masvik og Bryt fint, og det er en hard takling, stor fart. Og der er Oskar inne og... duellere sentralt i mange. Mange tette dueller inne sentralt. Det er der de duellsterke guttene holder til. Ernsten. Johan Gaup. Han bryter fint over til Gustad. Der er flaggevinnen igjen for Tverland. Masvik som er gått tilbake som stopper. Opp til Sverre Nilsen. Fin prestasjon, fin detalj. Og det er offside. Vi passerer 60 minutter. Det er 3-2 til Tverreland i det fjerde divisjonsoppgjøret. Og 3-1 til pause. Og Kautokeino har startet best i andre omgang. For fordel der. Tja. Gustav får avslutte nok en gang. Det er litt lite krutt i den, Johan Ante. Dalen spiller seg opp der. Står Kautokeino bra etter. Flagget. Thomas, nå kan det faktisk bli farlig her. Kommer Thomasen seg forbi? Ja, det gjør han. Det er god passning. Det er 2-1 inn i boks. Og skyt. Og det er god redning av keeper. Stor sjanse til Tverreland. Bra spill. Kommer på en overgang. Hold trøkket oppe. Og Kautokeinos keeper avverger den med en flott redning. Passerer teamen her. Corner til Tverreland. Sveinove Thomasen.
Sveino Thomasen der. Ny corner. Noen bom på avklaringsforsøkene her som gjør at det går til ny corner. Thomasen ut og henter den, henter kula. Gjør seg klar på en gang til. Der kommer corneren, og det keeperbokset. Der ingen Dalen-spiller. Hvem som kommer først på den? Jo, det Fossmo. Og kan vende opp foran skutt. Nei, han bare chipper den inn. Det Sveino Thomasen der som i offside. Kutukene gjør et bytte ut med Ante Jonas Gaup Gustav som har levert en bra kamp. Inn med nummer 7, Jon Mattis Hetta Gaup. Har fart og gjennombrudskraft. Vi ser om han klarer å utnytte det her. Legger seg til venstre oppe på midtbanen. Frank Olevar som kommer, chipper den fremover. Der får vi se om han klarer å få farta opp. Vender den over. Duella der med Ernsten og Masvik mot Eira. Der er det. Kommer Nils Johan Eira en gang til her. Får vi se. Får du Espen Eira brukt gode foten sin? Nei, det Ernsten som vinner den der nede. Får se om han får den fremover med presisjon, men får bare avklarert den til kast for Kautokeino. Nils Johan Eira langt frem mot Per Egil Siri. Der er det Medley som bare slår den fremover. Det er Royal Rasmussen og Jørning Eira som duellerer med Steinar Mansberg. Mansberg blir veldig alene. Nils Johan Eira langt opp. Synes at det er Kautokeino som har litt av initiativ i kampen her nå. Jakter utligning. Vi er 3-2 til Tverreland. To mål av Sveinove Thomasen og ett mål av Fredrik Arnesen. Og for Kautokeino så har Nils-Erik Oskar skårt to fine mål. Masvik, Thomasen. Over til Sverre Nilsen. Det store rom motsatt. Kan Tverland utnytte det? Johan Gøp jobber bra hjem. Og på nok en gang så går angrepsvekka til Tverland i offside. Jørning Eira langt frem mot Johan Mikkelsen Gaup. 2000-gutten som har levert en bra kamp. Litt slørvatt der. Kan Tverland komme? Og så kommer Sveino Thomasen forbi keeper. Og det er veldig enkelt. Tre mål skårer altså. Vi noterer tre mål i boka for Sveino Thomasen. Han kommer alt for enkelt til der. Etter at Kautokeino har syns faktisk de har vært meget bra i andre omgang. Men det ser ut som en litt konsentrasjonssvikt i bakre firer. Og det er 4-2 til Tverreland når vi passerer 65 spilte minutter. Iskaldt av Sveino Thomasen. Runde keeper setter den i åpent mål. Opp frem mot Per Egil Siri, ut mot kanten i duell med Jan-Erik Jonsen. For dagen i gule sko. Offside på bakerst, det er nok Espen Eira som i offside der. Sett i gang kort. Masvik opp til Thomasen. Vender ut mot Sverre Nilsen. På
For det kommer forbi der. Det her er farlig. Kan det komme en stikker nå? Men vel å gå inn over der står Frank Ole Vars og får frisparket. Det er helt rett dommer. Jørgen Eira prøver å sette i gang kort, men Espen Eira er ikke med ut på kanten her. Jeg tror han har lyst til å spille den igjen da. Sett heller i gang Nils Jon Eira på høyrebacken. Der kommer oppspillet mot Nils-Erik Oskal. Nedi mot hjørneflagget i duell med Mats Jørgen Masvik. Og der blir det, det litt håndgemeng. Det er gult kort til begge. Mats Jørgen Masvik og Nils-Erik Oskar. Fire-to, Tverreland. Og så er det keeper, er det Joakim Fossmo som snakker på seg et gult kort? Eller er det Julian Maila? Det blir vanskelig for å se fra andre siden. Jeg tror det ser ut som det er Julian Maila som får seg et gult kort for å prate. Snakker på seg et gult kort der, det er veldig unødvendig. Fjelldalen som sin neste kamp er borte på Sørøya. En vanskelig bortekamp. Og så er det hvis de er ubeseiret der. Så ender man opp med en ren seriefinale hjemme mot Noril lørdag 26. september. Så frem til at de vinner i dag og på Sørøya og at Noril vinner sine. Noril som per dags dato har 2 poeng å gå på. Klare kan, hvis det står seg det her, klare seg med uavgjort, for har nok bedre målforskjell enn Tverreland nå, så kommer hit og har med, hvis det her står seg, har gode muligheter. Men, som sagt, seriefinale lørdag 26. september her, hvis så fremt at resultatene går Tverreland sin vei de resterende kampene. Kautokeino, de har neste bortekamp, da skal de bort til Hammerfest. 13. september, Hammerfest-Hifstein. Viktig kamp. Ernsten fremover, utover skru. Der Nils-Jon Eira bryter den fint opp til Espen Eira. Kan han komme her nå? Bra initiativ Nils-Jon Eira, men Espen velger å ta han tilbake til Johan Gaup. Der kommer han, skal vi se her, inn i mellomrommet. Men der er Masvik og får klarert den opp. Og så kommer Tom Helge Thomasen mot Sten Arne Mannsverk. Der er keeper fint å svipe og klarere den fint ut mot Espen Eira som tar vare på det. Bra Espen, bra mottak. Jan-Erik Jonsen bryter fint. Tom Helge Thomasen i duell med Frank Olvars. Ned mot Audun Flage som er fint driv. Kan han få slått inn? Ja, det gjør han, men det er bommet Tom Helge Thomasen. Der skal du sette den. Svein Ove Thomasen, nå er det skummelt. Åh, det er ikke mye om å gjøre. Der er, jeg ser ikke helt hvem som er som redder rett foran. At det er Roy-Ari Rasmus som redder rett foran fotene på Sverre Nilsen, som kan egentlig bare sette den i åpent mål. Men igjen bryter Tverreldalen. Igjen en sløv til igangsetning av Kautokeino. Det er medelig. Thomasen. Roy-Ari Rasmus bare kliner den fremover mot Espen Eira. Men ender opp hos Thomasen igjen. Der chipper han den igjennom. Sten Arne Mannsverk er offside. Ser hva Tverreland prøver på. Det er stikker på stikker. Jørgen Eira. Vars fint i gang sett. Men ender opp hos Nils Johan. Som chipper den fremover. Der er Masvik å klarere, men kommer ikke noen vei. Får vi se her. Problemet stikker, det er Per Egil Siri med et godt initiativ. Men et helspark der går til en Dalen-spiller som de får klarert fremover. Igjen nå så ser vi at det er stort strekk i lagene. Det blir i hvert fall publikumsunderholdning den siste delen av matchen. Det tør jeg å påstå. Spiller
spilt i 70 minutter. Passert der, snart halvvis andre gang. Maja la opp til Thomasen. Bruker opp til Medli som har stort rom. Kan gjerne ta med ballen enda 20 meter frem uten press på. For å se om Thailand kan komme på sin venstre side. Sverre Nilsen, innlegg. Ole Joneira, klarere. Frank Olevars i duell med Sverre Nilsen. Svinnebo Thomasen vinner den. Tar vare på kula. Medli. Jan-Erik Jonsen slår innlegg. Og der kommer, oi, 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 det er godt forsøk. Sverre Nilsen i lufta. Bra legg av Jan-Erik Jonsen fra litt bak i banen. Sverre Nilsen kommer og header, men den går dessverre over for Tverrela. Det er litt sånn, nå skal Kødde klare å utligne det her, så må de offre mer og riske mer baki med folk bak fra banen, og da kan det bli store rom for Tverland og Kontri som har raske og sterke spillere på topp. Espen Eira som har vært frisk i innhoppet, der er det Masvik som er i duell med han. Kødde Kino vinner kastet. Nils-Johan Eira kaster inn mot Per Egil Siri. Får den igjen. Og kan du skyte Frank Ole? Åh, det er litt dårlig touch. Der er Jon. Åh, det er bra spill. Åh, det er stor sjanse. Oi, oi, oi. Det er med venstre der, og den bare... Ja, det er også en stor sjanse til Kautokeino. Det der må dere sette hvis dere skal få kontakt i kampen igjen. Det er Jon Mattis Hettagup som chipper igjen av der, tror jeg, til... Frank Olevar som plutselig er på blank gål, men får den på venstre, og da triller den 30 sankt utenfor Gjøra Majala sin venstre stolperot. Majala har sett kort i gang. Fosmo. Rolig til Jan-Erik Jonsen. Opp til Tom Helge Thomasen. Se om Tverland får vent spillet. Han kjører den rett i bakgrunn mot Sverre Nilsen. I duell med, og det er offside igjen. Det er fjerde eller femte gangen Dalen-spilleren går i offside i andre omgang. Og har litt mer is i magen. Ernsten. Thomasen over til Jan-Erik Jonsen. Nå ser vi flagget starte utover i banen. Bruker den innover igjen. Kan Tom Helge Thomas komme? Kan han på skudd? Nei, chipper den inn der. Det er litt slurvet. Frank Olevars vinner den. Kan han tørre å komme med flere folk? Men igjen er Joachim Medli som leverer varen her sentralt. Vinner mange andre baller. Flagget. Jan-Erik Jonsen. Svein O. Thomasen blir skummelt. Ole Joneira bare flærer den opp, men får den tilbake der. Opp mot Oskar. Ja, det er glimrende tatt ned. Med mann i rygg, sterk, men får brudd, der får Dalen brudd igjen. Audun Flagge som kan komme her, men vel å roe litt ned. Thomasen tar den med motsatt. Der er det Ernsten som kommer forbi Nils Ganera, får Ernsten et frispark. Ikke det fordel av dommer. Ja, der er for så vidt Kjøt og Kjøt og Hell i dag. Men i mine øyne så er det der fordel. Frispark til korridor, frispark til Tverrland. Svinnebo Thomasen. Har fot til å være presis derifra. Publikum roper skyt. Kanskje litt langt hold, men vi vet aldri. Der kommer han skyt faktisk. Og keeper bokser den til hjørnespark. Spilt i 75-76 minutter. 4-2, Tverrland.
3-1 til pause. Kautokeino har en bra start i andre gang. Reduserer til 3-2 før Tverrdalen med Thomas, Sven-Ove Thomasen øker til 4-2 litt ute i omgangen. Her er Fossmo på corner. Den er heddet over for å gå merkelig alene opp i feltet. Trysa Kole ville ha Roy Aril til å ta 5 meter, men keeper setter i gang kort. Og kommer seg til midten, så får Kautokeino frispark der med Nils Johan Eira. Jørn Inge Eira som tar den. Ser ut som den stabler litt opp der. Tomålskårer Oskar, han i duella inne i feltet, der kommer den opp, det nok mot han, ja. Der er Fossmo, får avklart den ut mot høyre siden. Tom-Helge Thomassen. Duell med Espen Eira, får avklart den, men der er Roy Aril. Kan Frank Ole komme, chipper den inn. Det er godt initiativ av nummer 7, Jon Mattis Gaup, men litt for kort. Kommer inn der med stor fart. Holder seg litt til lysken. Jeg vet ikke om han plages litt, kanskje. Teller han med Ernsten på venstre sida. Tom Helge Thomassen, nummer 30. Ernsten kommer inn over i banen som back. Fossmo. Veldig mye føring på Tverrdalen her. Hvis Kautokeino er dyktig, så tar han dem høyt i banen. Thomassen ut mot Medley, som har vandret ut på venstre kanten der. I duell med Nils Johan Eira, den vil Nils Johan kjempefint. Nå kan Johan komme. Frank Ole Vars melder rommet, det er Oskar der. Nå kan det bli skummelt. Og må du komme i farta. Der får han vist farta si, men Jan-Erik Jonsen er tidlig på. Flagget for Tverrdalen. Thomassen, nå kan det bli skummelt. Får vi se her om den kommer til en avslutning. Åh, det er godt jobba Roy Aril Rasmussen. Som er veldig sliten. Det kan jeg komme Kautokeino. Tom Helge Thomassen som jobber bra bakover, men Kautokeino beholder ballen. Per Egil Siri kommer her. Ut mot Ole Johan Eira. Kan det skje noe her? Har god fot. Chipper inn, men der er Fossmo. Det er slurvet Fossmo, men det får avklart dessverre Nilsen. Nå ser vi at Kautokeino risker mer, og da blir det overgangsmuligheter for Tverrdalen. Der kommer passningen, det er ikke offside, men fin inngripen av keeper. Ser Kautokeino risker mer, og Tverrdalen har vært ofte 3-2 de siste par siste minutterne her. Langt fra keeper, Oskar er i duell med Fossmo, Fossmo vinner, Ole Johan Eira tar over, har fot, kan du nå fremover. Frank Ole Vars, duell med Medley. Oskar kommer seriene ut der i midten. Helt tilbake til egen keeper. Bra keeper. Nils Johan Eira med ball. Roy Aril Rasmussen. Ole Johan Eira kommer opp her. Jon Mattis Gaup, han er der. Men Espen Eira som er inne i mellomrommet. Ser litt her. Det er mye frem og tilbake. Vi ser at Dalen ligger ofte 2-2 her nå. I denne vindballen. Thomassen vandrer helt ut der. Slår mot Audun Flagge helt alene på bakerste. Tar ned. Og setter den. Tverrdalen straffer altså Kautokeino når de begynner å riske mer. Vi har spilt i 80 minutter. Og det er Audun Flagge som kommer inn og øker til 5-2. Nå
skøyer på sidelinjen av Isak Ole. Han inn i tverrlandbenken her og skøyer med guttene. Kautokeino gjør et bytte. Ole Johan Eira ut. Og nummer 6, Mikael Ante Buljo Oskal. Nei, det er faktisk Nils Johan Eira som går ut. Ole Johan han går over på høyre bekken. Spilt i 81 minutter. 5-2 til Tverrdal. Mikkelsen kommer inn. Han har god venstrefot. Kan nå langt fra backposisjon. Sveino Thomassen vinner fint der. Nå kan han komme igjen. Men der er Jørning Eira fint å bryte den. Kolovars vender den opp mot Espen Eira, men Ensjen er der ute nå. Nå er det litt sånn at det ser ut som Kautokeino-guttene er veldig sliten. Har prøvd helhjertet, men fikk noen rett i sekken da. Nå kan Dalen komme igjen, men det er nok en gang offside. Har hatt sine muligheter for å skape utligge, men så har Dalen straffet dem i etterkant. Gjørning er langt opp mot Jon Mattis. Og det er fin ball. Fossmo i duell med tomålskårer Oskar. Jan-Erik Jonsson kan komme. Tom Helge Thomassen. Nå er det stort rom motsatt. Tom Helge Thomassen kan gå hele veien selv der, men det er upresist. Medli. Sklir der. Og det er godt gjennomspill, og det er ikke mye om å gjøre for at Espen Eirak får den, men det er godt falt av Mats-Jørgen Masvik som midtstopper der. Spilt i 83 minutter. Medley, nok en gang chip, nok en gang offside. Nå skal Kautokeino gjøre to bytter, to unge gutter som skal inn. Nummer 8, Ole Markus Sokki. Og nummer 11, Adrian Oskar Jakobsen. Så er vi Ante Jonas Gaup Gustav som skal inn. Ut går tomålskåler Nils Erik Oskar. Frank Ole Vars. Og unggutten Johan Mikkelsen Gaup. Sett inn nok en 2000 gutt. Nummer 8, Ole Markus Sokki. Ny ung gutt. Det viser det at ung gutta får sjansen. Legger seg sentralt i banen. Det er tøft. Roy Arild Rasmussen opp der mot Gustad. Den rutinerte Tom Helge Thomassen tar over. Opp til Sveino Thomassen. Fin dragning. Siri kommer, nå kan Adrian Oskar Jakobsen vise seg frem. Flyttet hit i høst, Adrian, født i 1999. Har treningshverdag hos Bosekopp i 3. divisjon, men spiller for moderklubben Kautokeino. Sverre Nilsen kan komme for Tverrdal. Skyt, men ingen problem for Kautokeino sin keeper. Så setter i gang tidlig opp på venstre siden av MS. Nå kan Jon Mattis komme, han har vanvittig fart. Bra til der, men der er Joakim Medli godt inne og vinner den tilbake. Thomassen, nå er det skummelt. Han prøver med stikker på stikker, men... Får ikke helt treff på det der. Jeg synes han kan utfordre enda mer og prøve selv. Ole Johan Eira. Skal Kautokeino klare å få et mål på slutten her. Langt opp. Adrian Jakobsen. Gustad. Kautokeino som mønster for øyeblikket her. Et veldig ungt lag. Det lover godt for fremtiden.
får seg en corner. 298 gutter, 199 gutt og en 2000 gutt på banen her nå. Det er kjempeartig. Og så har de enda en 2000 gutt som er gått ut og har spilt stort sett nesten hele kampen. Corner, Espen Eira har god fot, får slå den inn. Og hopp over det er, går den på bakhjelst der, Svein Ove Thomassen som får avklart den. Medelig. Og der kan han komme. Ja, det er offside en gang til. Gustav, fin detalj. Sokki der. Og det er ikke mye høyre for den går igjen da. Tom Helge Thomassen foran. Nå kan Tverland nok en gang komme. Kan de klare å straffe Kautokeino? Det er flagget som tutter igjennom der. Og der kommer Sverre Nilsen på blankål. Klarer du å sette den da, men det er god redning av keeper. Har den enda. Thomassen er i blokka der. Det er Rasmussen som er i blokka. Corner for Tverdal. Vi har passert 88 spilte minutter. Det er 5-2. Der kom corner, men rett i klypen på keeper. Espen Eira. Bytte. Per Egil Siri som går ut. Nei, det gjør han ikke. Kanskje ikke bytte allikevel. Nei. Medley. Gustav bryter en fint. Jeg kan komme nå. Adrian Jakobsen på bevegelse fremover. Espen Eira, men det går i blokka til Mats-Jørgen Masvik. Det er tendenser. Det vi passerer straks spilte 90 minutter. 45 sekunder ordinært igjen, cirka. Kan Ernsten komme på Dalen sin venstreback, men der vinner Ole Markus Sokker en fint tilbake. Adrian Jakobsen har fart. Kan han komme nå? Får de et mål på slutten her? Kommer etter 45 der, men der er Jan-Erik Jonsen og får avklart den fremover. Vi passerer 90 minutter. Sverre Nilsen, Tom Helge Thomassen. Som sagt, vinner Dalen i to neste kampene, og det samme gjør Norill, så er det seriefinale i Tverland 26. september. Der Dalen må vinne. Norill kan, hvis det står seg sånn nå, klare seg med uavgjort på grunn av kanskje bedre målforskjell. Kautokeino som skal bort til Hammerfest og spiller mot Hammerfest Hifstein. Som slo Tverreldalen for to runder siden. Det blir en tøff bortekamp. Mobiliserer og men absolutt har skapt mange sjanser i dag og visst tendenser til at det kan bli poeng. Vet ikke hvor mye dommer har lagt til, men det har vært en del bytting, men ikke så mye stopp i spillet.
cirka to, vi er cirka to minutter på overtid. Der er Gustav som koser seg med ballen inne sentralt. Ja, fin detalj. Nå kan det komme innlegg her fra deres venstre side. Med Medli som er fint nede. For avklart den opp. Der er Thomasen. Tar den med. Flagget er i gang fremover. Får vi se om Tarland kan ta det siste ut her. Flagget, flagget. Og der setter den. Det er offside. Testet på sidelinja om at målet ble annullert. Ole Markus Hockey som kommer. Trenger Thomasen. Under flagget Jan-Erik Jonsen overlapp. Igjen, offside. Litt usikker på hva er situasjonen her. Den tar målet. Litt usikker på hva som skjer. Dommeren konfererer. Straffe, er det? Det er straffe til Tverland på taklinga av Jan-Erik Jonsen der. Vi er mange minutter på overtid. Svein-Ove Thomasen med barn har sjanse til å bli fire målskårer. Der. Fire målskårer øker til 6-2 på straffespark. Vi er vel nesten fem minutter på overtid. Der blåser dommeren av, og det ender 6-2 i Tverrdalen. Underholdendes kamp. Vi takker for oss, og ønsker en god kveld videre.